Da har jeg og Oskar vært på Maxon-standen og sett på en kul arbeidsflyt mellom Cinema 4D og After Effects. Det som er kult er at du kan åpne Cinema 4D-prosjektet i After Effects, og alle endringer og savinger du gjør blir oppdatert i begge program. For eksempel kan du importere kamera fra 4D inn i After Effects, og omvendt. Så nå skal jeg og Oskar finne på et kult prosjekt sammen. Den gode historien i de levende medier.